Programmet presenteres av nye Opel Astra Hybrid fra Åkra Bilimport, Opsbygg, en del av Coop Sør-Vest, din lokale elektriker Helge Vold, og Kjøkkenkjærlighet som holder fra HTH Haugesund. Ja, velkommen tilbake til Haugalandet i dag. Vi har skiftet ut litt her. Kjell Sternhoff har forlatt oss. Elisabeth, jeg sa Elisabeth Andreasson i Vannvare før pausen her. Men det er jo i beste fall bare bittelitt rett. Altså, jeg heter jo Andreasson, adoptert. Min far var adoptert av en svensk, Erik Andreasson. Men så møtte jeg min mann Thor Andreasson. Så da ble navnet Elisabeth Gunilla Andreasson Andreasson. Letter du bevisst ditt en Andreasson, eller... Nej, jag vill ju heta det som min man heter då. Ja. Och så var det ju så lätt att förändra. Bara på en liten bokstav, så jag fick liksom behålla artistnamnet då. Välkommen till oss här i Storgata. En våldsomt kjekt att få dere samlet här. Ja, väldigt kjekt. I Hannes by. Hvor mange år siden var dere vant Grand Prix nå, Hanne? Så lenge siden som Røy Jakob. Minus ett år. Pluss ett år. Ja, er det 37, er det ikke det? Ja, det 37 år siden, ja. Oh, tenkte jeg det? Ja, rett og slett. 37 år siden. Ingen ser det på oss. Nei! I dag, Elisabeth, så er dere i Haugesund på grunn av at dere skal holde en slags, heter det veldedighetskonsert? Ja, det kan du godt kalle det. På sykehusklovnene? Ja. Hvorfor har du blitt ambassadør og engasjert deg så voldsomt i det? Jo, det begynte faktisk med at jeg så en mor på Facebook som hadde utrolige utfordringer med en syk sønn. Plus andre utfordringer i hverdagen i hennes liv. Så jeg rett og slett ringte henne, rett og slett. Og sa, hei, jeg har så lyst til å støtte deg, noe jeg kan gjøre for deg. Og hun ble jo helt satt ut for at jeg ringte. Og så møttes vi, og denne sønnen var jo noe av det mest skjønneste. Men han var jo veldig, veldig syk. Og hun fortalte meg, han er faktisk frisk nå, så det er jo en god nyhet. Men hun fortalte meg da om sykehusklovnene var... hva de hadde stilt opp, og hva de hadde hjulpet denne lille gutten og moren i veldig vanskelige situasjoner. Og derfor så ville jeg da bli fastgiver, så jeg ble, det er vel 6 år siden nå, så ble jeg fastgiver i månedsbeløp, for å kunne støtte litt, hvertfall. Ja. Og så oppdaget sykehusklovnen at jeg var fastgiver, så de ringte meg faktisk og spurte om jeg kunne tenke meg å være ambassadør, og jeg bare, selvfølgelig, noe så meningsfullt, og noe så flott å jobbe med, Det må jeg si. Ja, jeg det gir så noen, mening. Jeg har jo lagt noen reportasjer på sykehuset, hvor sykehusklovnene er i aksjon, og ser hvordan det gleder ungene. Ja. Det er fantastisk. Ja, det er helt fantastisk. Jeg har vært med dem flere ganger, og møtt både pårørende og barn. Og det er jo også fint å kunne fortelle verden hva disse klovnene er, og hva de gjør. Og at de har en utdanning i både kunstnerisk med bachelor, og de har utdanning i det å møte foreldre og barn på et sykehus. De er med på morgenmøter på sykehuset for å vite hva de skal møte på dagen. Og så det er altså veldig... Det er ikke bare en klovn som kommer med nese og synger la-la-la-la-la. Og det har jeg veldig lyst til å fortelle også. Ja. Det er liksom 50 klovner rundt om i Norge som jobber med dette. De er fast ansatte og har lønn, og det er det de jobber med. Rett og slett. I kveld klokka 7 i vår frelsås går denne konserten av stabelen. Ja, hvem vil fortelle? Hvem andre utenom Bobby Socks er det som skal opp det? Ja, det er Helge Toft, din gode venn, ja. Som er veldig kjent her. Randi Tyttingvåg med trio. Og så er det Rags and Feathers. Ja, det er også veldig bra. Ja, det er fantastiske gjestartister vi har fått. Og så ringte vi selvfølgelig Hanne Krog, og spurte, kan ikke du være så snill å være med? Så kan du gjøre dine ting, og så kan vi gjøre litt Bobby Socks, og så får vi være sammen for en god sak. Ja. Og selvfølgelig kommer Hanne. Og hvis vi skal være litt ærlige da, Hanne, så ble du litt stresset da du hørte at denne konserten var i vår frelsår. Ja, jeg gjorde det, for jeg tenkte, går det an liksom å stå foran altertavla til Kolstø og synge La det svinge? Men så er det jo det at det handler jo om å spre glede dette. Og dessuten så tror jeg vi skal ha noen med oss også, som ønsker veldig la det svinge, og i en kirke må man jo oppfylle bønner. Ja. Så jeg tror kanskje at Elisabeth klarte å overtale meg til å ta med den allikevel, og så må man tenke at det er jo veldig viktig da, å ta livet med inn i kirka, så kanskje man tør å ta kirka med ut i livet igjen. Også, ja. Men det skulle egentlig vært i Skårekirke, forstår jeg? Ja, det var snakk om Skårekirken, men det kommer vi tilbake med strøm. De har ikke råd til å holde den åpen på grunn av strømregninger. Ja, det ser du. For å snakke litt om deres karriere, hva er de åpenbare forskjellene på deg og Hanne?
Ja, er det så mye forskjell? Vi jobber jo med det vi gjør. Begge to sprer glede. Begge to er veldig opptatt av å formidle. Begge to er veldig lykkelige å stå på scenen. Ja. Det er livet vårt, og det er liksom veldig kort fortalt. Og så er vi jo veldig ulike samtidig, men det er jo alle mennesker, og det er jo nesten det som gjør at kanskje Bobby Sox ble så bra også, at vi kom fra to helt, ikke to helt, bare vi er litt forskjellige, men samtidig så er vi på samme scene. Ja. På en måte. Og det er veldig gøy å gå på scenen når vi gjør det som Bobby Sox. Sånn som sist mandag for eksempel. Ja, skaper en sånn energi som er helt vanvittig, bare... Forrige mandag så sang vi på Grand Hotel for dronning Margrethe og dronning Sonja. Og de var i ganske lille rokokkosalen, hvis noen har vært der. Og begge dronningene sto og klappet og sang. Og det er et eller annet med sangen som er, ok da, vi skal gjøre den i kirka i dag, jeg gir meg. Skjønner du? Ja, jeg gir meg. Og sunger for dronningene, så går det. Jeg tror jeg har fortalt historien til Hanne før, mener jeg i alle fall, men jeg har aldri fortalt den til deg, Elisabeth. Det var at... Jeg skulle ha en prøvekveld, første kvelden på jobb som servitør, skråstrekk, dørvakt på en pizzarestaurant i Haugesund, så vi veldig like ved Rådhusplassen. Ja. Og så sa de til meg, du må komme på tirsdag for den roligaste kvelden, så kan vi vise deg i ro og mak. Så viste det seg at det var den tirsdagen da dere kom tilbake som vinnere av Grand Prix på Rådhusplassen 100 meter lenger borte. Ikke så veldig rolig. Da hadde du aldri vært så mye folk på den festen. Det var ikke så norsk rolig, men det var svensk rolig. Det var veldig rolig for vi snakker om svensk språk. Men livet deres hadde jo blitt helt annerledes hvis det ikke var for Bobby Sox. Går ikke det bra? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg. Men jeg tror begge likevel hadde vært artister. Ja, det tror jeg. Det sitter i blodet vårt. Vi føler oss trygge og glad og hjemme på scenen, men helt annerledes, og det har jo ført oss over hele verden, og mye mer egentlig enn det vi har klart å få tid. Dette var før sosiale medier, så vi fikk jo ikke gitt beskjed om hvor vi var. Watch, der var Moskva, oi, der kom Sydney, oi, der kom, ikke sant? Singapore for eksempel, da vi var med Asias svar på Grand Prix, gikk det en milliard mennesker. Ja, det var helt vanvittig. Altså, vi har haft så mye opplevelser, helt fantastiske opplevelser som man kan lage. Vi har jo laget en podd da på NRK. Ja, en veldig fin podd som handler om det som skjedde når vi vant da. Ja. Rolf Løvland og Hanna og jeg har snakket med en veldig god reporter, og det er jeg har fått så mye reaksjoner på den podden. Ja. Alle sa, det var så gøy å høre, hva som har opplevd det igjen, og masse detaljer som ikke folk har hørt om. De har jo en serie på NRK som heter Hele historien om forskjellige, mye alvorsting også. Der har de gjort hele historien om altså, eventyret med Bobby Sox, eller hva det nå er for noe, F-triumfen, jeg vet ikke. Jeg går inn på slutten. Gjorde du? ja, avslutningen var jo kjempebra lagt på det. Er det ikke fint? Men ja, den der med poengen og alt det der, jeg blir jo kjempestresset igjen. Herregud, vi kanskje vinner en gang til. Ja, exakt, men da, jeg er lett å få til grina også, men ja, der slett jeg med tårer i slutten. Altså. Ja, jeg har fått, så mye tilbakemelding på faktisk. Ja, kjempebra jobba. Kult. For folk som sitter og ser på nå, oi, jeg må skjønne meg i vårt altså, hvor tid begynner det? Ja, det begynner 7:00. Og meningen med dette er jo at vi skal få inn litt mer midler til, så vi kan få flere klovner ut til sykehusene, til barna, til de pårørende. Og gjerne VIPS 10221, for det er jo utrolig enkelt. Det er bare å ta opp den mobilen, bruker ta den opp, for alle sitter jo med den hele tiden. Altså 10221, bare en 50-lapp, eller en 100-lapp, eller en 10.000, eller det går bra virket sånn. Men det er jo det vi vil da, for å samle litt mer midler. Vi skal snakke med dere om litt andre ting, men først skal vi til sportens verden. Det var sporten det. Hva er det mest imponerende sportslige du har gjort i ditt liv, Hanne? Løp etter meg. Nei, det, altså, det er jo første gangen jeg fikk penger for å opptre. Da gikk jeg, da var jeg 11 år, altså kontanter, da løp jeg til Skred i Strandgata og kjøpte meg piggsko. Så jeg har vært med å vinne bannerkampen for oss av skole i 2 år, og jeg drev ikke med fotball. Men jeg var eneste jenta på gatelaget, og så drev jeg med turn og håndball og you name it. Ja, klarer du å toppe den? Eller? Nei, ikke helt. Men ikke bannekampen? Nei, jeg var god i friidrett. Sprang 60 meter og høydhopp og alt det her og sånn. Lengd og... så spilte jeg håndball. Ja. Ja, det gjorde vi noen år. Det var gøy. Blant deg best uten hoppet ball, eller? Ja, med de korte beina. Ja. Det var sånn, zuk! Det var ikke så høyt, da. Det er så lett å gjøre. Nei, best uten ball. Jeg må si her, jeg har spilt på Knottalaget til Haugard, og så han nevnte Jon Skre her.
Jeg var jo nede da, for det, alle gutter jeg hadde måtte jo heie på et lag, og i den tiden så var det enten Leeds, eller så var det Liverpool, sant? Og det var, da hadde jeg pekt meg ut Leeds, men da jeg kom ned så var det jo ikke drakt i den størrelsen. Det var jo hekkende, for jeg var jo ikke så enormt storvoksig nå. Så da var det å finne et annet lag enn Leeds, siden ikke de hadde størrelsen da. Og det var veldig få lag å velge, så det ble Stokk. Så da ble det, og det var en tøffe kamp opp igjennom, altså. Ja. För mig så blir det IFK Göteborg. Det är det jag. Jag är uppväxt i Göteborg så det var blått, blåvitt. Blåvitt. Ja, och jag har nog mitt hjärta i vart. Ja. Kommer det fram inne i inrömmelsnitt den andra. Nu ska vi ta en kar som har sitt hjärta i Avaldsnes. Här i Sigmund Bu, billettbua på Skeie. Här står den trofaste kar. Sigmund Skeie, det är ju han det uppkallt heter. Gratulerar med dagen, Sigmund. Jo, tack för det Knut, tack för det. Så jag har liksom feiret dagen min her oppe med seier i dag. Ja, 75 år, likevel så skulker du ikke under, altså. Nei, jeg kan ikke det. Jeg er for interessert i fotball til det. Men for en timing da, den viktigste damekampen på Avaldsnes på kanskje 10 år, og så kombinerer du det med 75-årsdag? Ja, det var... Jeg så når oppsettet kom, og så måtte jeg gå gjennom... Og i andre tiden, ja, det er en fin dag å ha en avgjørelse, eller en god kamp på. Er det derfor jentene vinner så suverent her i dag, at de springer for deg? Ja, ja, jeg har sagt det til samtlige når de kom i dag, at i dag vil jeg ha på sang. Når jeg ikke riser fikk på sang, så vil jeg ha inn på sang. Jo da, de skulle gjøre hva de kunne. Det, så jeg fikk en god gratulasjon og en god klem av dem. Ja, Sigmund Skeie, han er en legende på Skeie. Du så at det var en trivelig kar. Ja, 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 vi fikk jo lyst til å dra til Sigmund. Ja, ja. Så viktigt det för folk, idrottsklubbar och andra föreningar att ha såna gamla gutter så ja. Sprer gott humör. Det är ju ingen som ger mer glädje än de ildsjälarna där, speciellt när de har gått ut hundrevis av sålar och de är där ännu. Inte sant? I Skudeneshavn så har vi ju fällag och det har med Torleif Olsen så jeg tror han har fått en hjertenfark et eller annet, så treffer han der oppe. Hva gjør du her da? Du må ikke si det noen, for jeg har ikke lov å være her oppe. Jeg klarer ikke å holde det i vekket. De så var han Hans Olai som gikk bort for en uke siden. Ja, det er jo... Han, ingen har ikke et godt forhold på seg til Hans Olai. Ja. Jeg vet noe annet, Bernt, vi snakket om det tidligere i sendingen her. Hvis vi får opp Facebook-profilen til unge jegere her. Det er 2 måneder siden du har klart å komme deg inn på Facebook. Hva er det som har skjedd? Men det er hekkende greier, egentlig. For lenge siden, eller ikke lenge siden, eller snart halvannet år siden, så ble næringsforeningen hacket. Altså, noen kom seg inn på annonsekontoen vår. Så etter det så vi fikk pengene igjen og alt sånt, så det var greit. Men vi valgte en sånn totrinnsidentifikasjon på alle ansatte. Etterpå var jeg helt sikker at ingen skal komme seg inn. Men jeg må ha valgt feil, jeg må ha valgt i stedet for at jeg får sms to trins, så får jeg via en sånn kodekonfigurator. Og når jeg da skal logge meg inn nå, så ser han koden er sendt. Men ingen vet hvor den koden har landet, og jeg har brukt 2 ulike firmaer, og mange folk med høy kompetanse på dette, men det er rett og slett håpløst å få til. Altså. Ingenting irriterer meg. Og man har hatt direkte kontakt med Facebook også, egentlig, men der er det liksom det 2 mann som jobber der, sant? Det er inntrykket du får i hvert fall, men de velger på annonse innsalg, det er en annen del av. Du kan jo flåse av dette med Facebook, men vi er jo faktisk ganske avhengig av det, sikkert du er i jobben din. Ja, det, for meg, spesielt i jobben min, så har jeg jo brukt det som et verktøy selvfølgelig, med å nå ut i nettverket. Men jeg er jo på LinkedIn og andre steder også, Insta og sånn, men Facebook er veldig dumt for meg å miste. Og så kan jeg selvfølgelig starte på nytt, men når du liksom har 2200 nære venner, så tar det litt tid å bygge opp igjen, pluss at du har masse historikk, både ved den andre, og ikke minst Messenger, sant? Så det er veldig irriterende, og jeg må bare gjøre et valg nå. Vi ligger i en kø hos Facebook, men det høres jo helt tullet ut at det skal være så vanskelig til å få til. Dere unge er vel på TikTok, er dere ikke det? Jo, jeg har noen sletter for å ta så mye tid. Når jeg er i Nordsjøen, så installerer jeg det, så sletter jeg på en e-mail. Det tar vanvittig mye tid. Ja, det forsvinner. Men du kan jo bruke min Facebook-side, da. Ja, velkommen. Takk, takk. Enda flere, enda flere venner. Da kan vi nå ut til enda flere, ja. Ja, ja, ja. Denne problematikken der, å bli utestengt fra Facebook, har du vært borte i noe... Ja, altså, det, jeg synes jo, det kanskje også på Elisabeth jeg er mer utsatt for, er at det blir opprettet falske profiler. Ja. Mm. Så det var akkurat en som skrev til meg i går om en Instagram-profil, og sa til han til Hanne, dette er da ikke deg. For da blir de forsøkt, altså da utgir det seg for å være deg, og så har de masse bilder som de bare har stjålet og lagt ut, og så bruker de det til at, er det ikke bedre, dette her er såpass, kan vi ikke heller snakke sammen via mail, og så er du, så de bruker deg bare til å svindle andre mennesker.
Og det er jo helt forferdelig, det verste jeg har opplevd, og det går jo også via Facebook og sånne steder, er at et eller annet sted i utlandet så har de opprettet sånne falske slankeannonser, som om jeg snakker for et slankeprodukt. Og det er veldig morsomt da, for det ene var et kjempelangt intervju med hvor det sto om jeg ble intervjuet av Ellen DeGeneres. Interessant i seg selv. Og hvor det også sto at faren min har hjulpet meg veldig gjennom dette, og det var fint, for han døde 20 år før det. Så det hadde jo vært verdt noe. Men altså dette her, og det skriver så mange mennesker til meg og sier, kjære Hanne Krogh, tusen takk. Og så skriver de etterpå, å, vi er så lei oss, for ingenting virker. Ikke sant? De damer på 80 år gamle som har brukt flere tusen kroner på å kjøpe disse produktene, fordi de tror at jeg har sagt noe om det. Det har vel aldri, for det første har aldri vært med noe som handler om slanking. Sånne ting. Men jeg vil jo aldri ha gått inn for noe som folk skulle kjøpe. Ja. Nå har jeg sagt det. Du skulle gjerne vært med på The Ellen Show, men det har du ikke. Ja, og gjerne. Det hadde vært superkult å bli intervjuet av henne i den tiden hun fremdeles hjalp på en måte. Ja. Personen har grått akkurat nå. Men sånne ting, og jeg vet ikke hvor mange falske profiler er det av deg der ute. Det er ganske mange. Jeg vet ikke, men jeg har ikke brydd meg så mye. Jeg har liksom ikke, jeg vet at Gud bryr deg, men jeg bare ser dem ikke. Og så får jeg meldinger, så skriver jeg bare fake, for jeg kan ikke svare på alle. Skriver jeg bare, it's fake. Det hadde jo ikke gjort noe for meg, men når det blir brukt å svindle. Ja, din var jo enda verre. Jeg har ikke vært med på en sånn svindel. Ja, det har jeg ikke. At, med bilder og... Ja, det var jo sinnssykt, men altså... Men også det at det er en Facebook-profil eller Instagram-profil som brukes til å svindle andre mennesker. Det er kjempefrustrerende. Det er det de gjør. Vi skal avrunde her nå. I konkurransen vår i sist uke, så ja, vi gir jo alltid vekk denne her fantastiske sjokoladen her fra Amundsen Spesial. Den er god. Den er god. Sist uke så hadde vi ikke et standard spørsmål. Vi sa heller, send oss utsikten fra stuevinduet ditt. Og det har vi trekt ut en vinner nå. Hvis vi kan få fram bildet til Eldar Ellingsen i Rossavikeveien i Røksund. Det var fint. Var ikke det flott? Nydelig. Er det soloppgang? Er det solnedgang? Jeg er litt soloppgang dette, tror jeg. I alle fall. Der har vi vinneren. Vi tok ikke det beste bildet, vi tok det helt tilfeldigt. Vi kan vise et par andre bilder her og i samme slengen her. Der har vi inn i Grindafjord, tror jeg det heter. Så har vi på Hasseløy, eller Bakerøy nå her. Forresten, når vi ser det bildet der, vi ønsker at dere tar bilder med mobilen, jeg har sagt det mange ganger, liggende. For når dere tar det stående, så blir det det triste svarte rammene på siden. Du får ikke fylt ut hele TV-skjermen. Så når dere sender bildet til oss, hold mobilen vandret. Du kan si at du skal ligge i sofaen og ta liggende bilder, da husker du det. Ja. Men du får det bildet av en som ligger i sofaen med det liggende. Ja. Så i alle fall, vi skal spille ut med mange av de andre bildene. Voldsomt takknemlige for at dere sendte inn, for det var faktisk et rekordantall innsendt denne gangen. I dag, i midlertid, så skal vi ha en vanlig konkurranse, hvor du skal si hvor på Haugaland er dette, og jeg må alltid si til panelet, ikke røp det her nå, men dere kan gi et lite hint om dere ser hvor det er. Hvis dere ser nå, hvor i all verden Hanne tror hun vet det, hun må ikke si så mye mer enn det Hanne. Nei, skal ikke si det. Elisabeth, du har ikke peiling på dette, kanskje? Jeg ser inget. Dere kårer. Ja, jeg har bort i det hvite bygget der, jeg. Det tror jeg ikke mange sier. Ja, nei, har du? Ja, det var jo litt spesielt, men da må du ikke si mer enn det. Hvor er dette? Skriv mail til oss hid@tvh.no, altså Haugaland i dag, initialene, hid@tvh.no, så kan det bli du som vinner sjokolade i morgen. Da tror jeg vi setter sluttstrekk. Du reiser ikke før i morgen. Har du sjekst å være med oss i morgen, eller? Ja, kanskje det. Det hadde i hvert fall vært veldig hyggelig. Du holder det helt åpent. Hvis alle andre er med, så er jeg med. Du skal ikke se barn skal på støve. Jakob? Ja. Men vi får bare håpe at noen kommer i kveld da, til vår frelseskirke. Vi satser bare at det blir stappfullt. Og så er det jo faktisk, Hannes kommer jo tilbake til vår frelseskirke med julturné. Ja, jeg kommer litt senere i desember. Takk skal du ha. Mm. Jeg skal både til Kopvik nye kirke, det blir veldig spennende, og til vår frelsers. Ja. Og så skal vi avslutte boken Arena. Og dette er fra 20. til 22. desember. Jamen, klarte de å presse enn det jo. Ja, det vi er proffet. Ja, det ser jeg. Vi er gode veninder. Ja. Og jeg skal ha det Trøndelag, men det er jo ikke her da. Hvor lenge har du øvd på den? Men kanskje du, siden du har så godt i gang, kanskje du sier takk for oss i kveld i kamera her? Takk for oss. Haugaland i dag heter programmet. Haugaland i dag, takk for i dag, og takk til gjestene. Og vi håper at dere ser på oss i morgen, og kom gjerne til vår frelseskirke i kveld. Ha det bra!
Programmet presenteres av nye Opel Astra Hybrid fra Åkra Bilimport, Opsbygg, en del av Coop Sør-Vest, din lokale elektriker Helge Vold, og kjøkkenkjærlighet som holder fra HTH Haugesund.